Hva er det du helst vil? Jeg har kommet inn en veldig bra skriveperiode akkurat nå da. Og på å skrive filmmanus da. Science fiction. Så. Anthony looks to the sky. An enormous spaceship like the Death Star is vaguely visible beyond the atmosphere. Ja, gammelt hus, men det er ganske bra. Eneste at jeg fant noe råttent tømmer I andre etasjen for litt siden, da. Så håper jeg å fikse det da. Interior, workshop, day. Men du, det rommet oppe, vi skal ikke tette oss og tette og pusse opp det sammen da. Jeg må skrive altså at jeg... For han har liksom sin fortid, liksom, han har jo noen slags dæmoner, liksom. Og så må han på en måte møte de, da. Kunne det være noe hvis gjør at de kan åpne opp til en annen dimensjon, kanskje? Jeg har jo tenkt at det skulle bli happy ending, da. Nå... Jeg er ikke så sikker på om det blir det allikevel, da.